Skal jeg lykkes i OL i Rio, må jeg trene variert. Når jeg sykler, fester jeg drikken under setet, sånn at kroppen fri. Jeg får i meg nok drikke, og kan bruke slangen til å spyle med. Når jeg løper og går på ski, bruker jeg Geigerig drikkesekker. Det perfekt passform. Drikkesystemet også enkelt å gjøre rent. Det unike drikkesystemet fra Geigerig får du nå hos Enklere Liv.no.